Jeg hadde tenkt at vi skulle gripe dette an med å, se hva slags dag det i dag og hva folk midt i, og at vi skulle snakke om julebaks. Det skal vi også gjøre. Men så kommer Bente og forteller meg at i 1814 så drev de ikke med julebakst. Dermed så punkterer litt ideen om å diskutere hvor mange sorter man skulle ha i 1814, og hvor mange sorter man skulle ha i 1914, og hvor mange sorter det skal være nå, eller hvor mange sorter det er nå. Men vi fikk nå i hvert fall oppdatert oss så klart at det nå er i det postmoderne året 2014, så er det så kan man regne inn italienske biscotti til julebaksten. Som det heter i sangen, nå har vi bakt biscotti, nå har vi børi ved. Jeg skal fortelle en bitte liten historie om det eneste eksempelet jeg kjenner på at julebaksten og de sju sortene har trådt inn i moderniteten. Det er for noen år siden, eller om det ikke er tre år siden, da jeg var heia-gjeng og flue på veggen i det store Facebook-julebakstoppgjøret mellom de to skarpe nynorskforfatterne Kristine Tofte og Olaug Nilsen. De bakte om kapp. Og det var slik at de la ut verkene sine i bilder på Facebook, og det var om å gjøre å komme først i mål, men da de begge hadde nådd syv sorter, så kunne de jo ikke gi seg. Så de fortsatte, og det var oppe i 15 sorter. Og plutselig var det en av dem som slo til med to sorter samme dag, og dermed ble teten forrykket, og så videre. Dette hører nok likevel til unntakene. For vi baker ikke de sju sortene. Folk flest baker ikke de sju sortene. Gjør du, Marie? Jeg prøver å tenke etter noe. Jeg tror moren min og jeg baker seks, i hvert fall. Hva er de seks? Det er sidepsnipper. Og så er det goro, og så dropper vi den fattemannen, for det er så skummelt når du har små barn som tarsler rundt. Og så er det havrekjeks og kransekake. Julebrød. Er det regnet som en kakesort, eller er vi ute og kjøre nå? Julebrød, er det julekake? Mulig, julekake. Ja, med rosiner og sukkat. Vi kaller det julebrød. Ja, vi har ikke sukkati, for det liker ikke faren min. Og så er det litt diskusjon om vi liksom prioriterer berlinekransene eller ja, delfiakaken. Varierer, ja. Og så smørkranser. Alltid smørkranser. Men du sa at vi skulle hoppe over fattigmannen. Det skal vi absolutt ikke gjøre i dag. Fordi fattigmannen er på en måte refrenget i din bok om Henriette Skjønberg Erken. Kan du forklare litt om det og fortelle litt om fattigmannoppskriftens utvikling? Ja. Hos Henriette Skjønberg Erken så er det en oppskrift på hennes stor kokebok som kom i 1914, som vi feirer 100-årsjubileum for i dag, eller i år. Så er det en oppskrift på fattigmannsbakkels nummer 1 med 30 eggeplommer. Og det var noe av det som fanget min interesse når jeg skrev kokebok om Erken. Da. Eller skrev biografien om Erken. Det var hvem var det egentlig i 1914 i Norge, et av Europas fattigere land, som hadde råd til å bake fattigmann med 30 eggeplommer. Og det er noe av det jeg leter etter denne boka. Da. Jeg sitter og leser sånn, ulike... Ja, inntektsstatistikk og forbruksundersøkelse og sånt, for å få tak i disse folka. Det er ikke så mange av dem. Dette er ikke noen som skjønte, så hun har to oppskrifter til på fattigmannsbakkelse i denne kokeboken. En med fattigmann med 16 eggeplommer, en med 12 eggeplommer. Og så har hun en annen bok for sparsommelige husmødre, som hun utgir noen år før, og der er det fattigmann med 4 eggeplommer. Skal jeg snakke litt mer om disse fattigmennene? Ja, jeg kan si mye om fattigmann. Men navnet fattigmann er egentlig litt misvisende. Ja, bestemoren min som bakte fattigmannen. Hun mente jo at det var fordi du var fattig etter å ha bakt dem. At man var fattig etter å ha bakt dem, ja. Ja, for hun laget jo med 30 eggeplommer. Og da hadde vi kaker til langt ut i januar. Altså, når vi ser på alle disse 30 eller 40 eller 12 eggeplommene,
så handler det vel også litt om at man lagde mat til store husholdninger. Altså det var ikke til en kjernefamilie på tre. Det tenker jeg litt på, altså disse oppskriften våre, så det også ganske store mengder av en del ting. Sånn at når vi har hatt historisk kokeklubb I Riksarkivet, så har vi I hvert fall halvert oppskriftene. Så det noe man skal ha med seg. Men vår kokebok hører jo hjemme I dem som Skjønberg Erken sine oppskrifter på skilpaddesuppe og dess like var mynta på. Fordi at I den kokeboka våre som har sin opprinnelse på 1700-tallet, men som vi vet var I 1814, var den eid av søstra til en eidsvollsmann. Og mannen hennes skrev et forslag til grunnlov. Så vi den boka har praktisk talt vært på Eidsvoll. Og det sosiale skiktet som den kokeboka stammer fra og har som nedslagsfelt, det et skikt av ytterst velstående mennesker som hadde tilgang på råvarer som forbløffe og forbause I dag. Import av alle mulige slags eksotiske krydderier, sitrusfrukter. På Ullevål I Oslo dyrker man ananas og ferskner. Ja, korinder, mandler og syner. I drivhus da? I drivhus, ja. Og syriner blomstrer midt på vinteren. Sånn at altså, vi får et slags bilde av en veldig avansert matlagingstradisjon. Og det så interessant, fordi at det jo den som fører videre til Skjønberg Erken. Det ikke bondekosten I 1814, der spekerskinken hang 16 år på stabburet for å bli gammel og god. Det ikke den vi bygger videre på I dagens kulinariske tradisjon, det skal vi kanskje være glad for. Jeg tenkte bare vi skulle gå litt nærmere inn på ditt bokprosjekt, så folk forstår hva det Vi tar utgangspunkt I en flott innbundet bok som funnet her på Riksarkivet, som heter Familiestamrulle vedkommende Eliessonsk, Ankersk, Kolletske, Kjønikske, MMM-familier fra slutningen av 1600 til 1874, OSV. Bøker hadde lange og pregnante titler den gangen, men når både navnene Kollet og Anker dukker opp I slektsrullen, så vet vi at dette her fiffen av fiffen I Kristiania den gangen. Det har du helt rett I. Og hun som eide kokeboka I 1814 hadde da gifta seg med Peter Eliesson, som hadde kjøpt gård på Evje, sør for Moss. Det var en av de aller største gårdene I dagens Smålen, altså dagens Østfold, datida Smålen, sant? Så hun gifta seg til å bli husfrue på en gård der man I 1801 hadde 9 tjenere, 8 husmannsfamilier under gården, egen fisker, egen skredder og egen syerske. Altså et kolossalt hushold å bestyre. Hun var husfrue med 1000 plikter. Og hun har altså også ført inn noen av sine egne oppskrifter I denne boka, der det jo ikke hverdagskosten, som selvfølgelig også de fine familiene spiste til hverdags. Det selskapsmaten vi finner her. Disse folkene var rikere enn Olav Thon. Det vel I grunn det du... Da skal du kanskje inn til Kristiania, til Bernt Anker og hans... Men altså, dette var velstående folk. Og det jo også, det velstående folk, de fantes over hele landet. Godseiere, handelsstedene I nord, rike embedsfolk og byborgerskapet. Og det ikke en lokal matlagingstradisjon vi finner I håndskriftkokebøker som våres jo eksempel på. Den kontinental, og man får tak I de råvarene man behøver. Som vel Skjønberg Erken også reklamerer for. Ja, altså det interessante med Skjønberg Erken at hun kommer på en måte ut av det her miljøet, ikke sant? Ikke disse grunnrike godseierne, men det de embedsmannsdøttene. Faren er professor I medisin. Han professor, ikke sant? Det disse embedsmannsdøttene som danser med de grunnrike godseiersønnene og håper å få lov til å gifte seg med dem, sånn at de skal ha sikret alderdommen til familien når far dør. Ikke sant? Det kjenner dem fra Jonas Lie, familien på Gilje. Og... Men hun kommer ut av det miljøet, ikke sant? Og ut av dette standarden hun opererer I forhold til. Men så skriver hun jo for en ny tid, og mer for en annen type husmor, da, som hun som har en pike, ikke tre. Og kanskje ikke en pike I det hele tatt. Og,
allikevel skal leve, har noen standarder da å, å leve opp til, ikke sant? Hun skriver for den den her fremvoksende, stadig større middelklassen som du får fra slutten av 1800-tallet og, og fremover da. Funksjonærene heter de vel i statistikken til SSB. Da, da må man liksom, da det ikke så mange eggeplommer. Og etter hvert ikke så mange ananas heller, selv om Erken tilhører jo en, en gruppe hvor det enda er, ja, flyter over av trøfler. Hun får utdannelsen sin i, i Paris i 1890-årene, og takket være tips fra Torgrim, så, så vet jeg nå at trøffelproduksjonen i Frankrike har jo aldri vært høyere enn, enn de, det tiåret da Erken utdanner seg til husdelærerinne. Oi, såpass, ja. Men, det er klart hun kan stue et halvt hos, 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 jeg kommer alltid til å glemme, etter å ha bodd i Frankrike og, og reist litt rundt på jaktede trøffler, og en, en oppskrift hos Briat Savarin, som jo er omtrent samtidig med disse tekstene. Han publiserer, jeg tror faktisk det er 1825, han publiserer denne smakens fysiologi, og der har han et kapittel om hvor, hvilken heldig virkning trøffelen har på, på kjønnslivet til, til middagsgjestene. Det kan rett og slett kan være, rett og slett kan være litt risikabelt å servere for mye trøffler i en middag. I hvert fall hvis det er, er ubundne menn og kvinner til stede. I hvert fall en av oppskriftene der, så, så står det at man skal ta en kalkun og stappe den så full av trøffler at den antar kuleform. Jeg satt og så på den oppskriften, og fant ut at den ville koste 75 000 kroner. Så det var en annen produksjon, det var det. Vi, vi kan fra vår lille samling reklamere med kapuner fylt med østers. Er det noen som har lyst til å gjette på hva kapuner er for noe? Det kastrerte unghana. Ja, du hadde, ja, velkjent. Men man fylte dem altså med østers. Og østers kunne man på denne tida sanke både på sørkysten, altså sørlandskysten, og oppover mot Stavanger. Og i Stavanger finnes det eksempler på at man dyrka østers. Så det var kanskje ikke så eksotisk som i dag. Neida, det er ville østers langs sørlandskysten ennå. Ja. Mm. Men du, altså du, julegreier. Skal ikke jeg... Ja, du er nødt til å fortelle hvorfor de ikke bakte 7 sorter julekaker i 1814. Ja, en grunn er jo at i 1814, og dette er et kjempesprang vi må foreta oss, men i mentalt, i tid og matlagingstradisjon. I 1814 hadde man grue med åpen ild i kjøkkenet, og man lagde den meste maten over åpen ild. Store gårder og i byer hadde selvfølgelig bakerovner, og i noen oppskrifter står det at sånn og sånn skal steikes etter at brødene er tatt ut. Men den mesteparten av matlaging, både varme salteretter og kakebaging, ble tilberedt i et fantastisk redskap som heter tertepanne. Og da må vi tenke oss en stor tenk steikepanne, men den er altså av kobber utenpå og fortinnet inni. Og så står den på 3 kraftige smijernsføtter. Og så har den enten 2 hanker eller 1 stor en. Og så har den et lokk som er med fordypning i. Og der skal man ha glødende kull. Dermed har man rett og slett en slags stående ovn å plassere i grua. Men å regulere varmen der var jo en kunst i seg selv, ved langsom ild, ved moderat ild, ved hastig varme. Og å steke småkake i en sånn tertepanne, jo, men det ble gjort. Det ble gjort. Akkurat nå ligger det ute på bloggen vår. Altså, det er jo ikke sånn at man ikke bakte småkake. Det bare står ikke at man bakte den akkurat til jul. Vi har en fantastisk oppskrift liggende på topp nå, som heter Hypin. Og da er vi inne på disse navnene som fikk vannet til å stå i øynene våre, og dansen til å bryte ut i prøvekjøkkenet. For Hypin, hva vi skal si om et sånt navn, er enda en hurra at det gikk an. Det er småkake med en sånn, et dryss på toppen av sukat og sylta apelsinskall og mandler og rosenvann og melis. Legges på abelater, som er sånn en slags kronkakeaktige greier med mye enklere deig, som deles i 4 med hver sin klatt hypin. Og jeg kan love dere det smakte godt. Men å lage det i tertepanne, altså det tok jo oss mange timer.
Så, men jeg har en referanse til julekake og mat I 1814. Og det en dame som heter Gabrielle Kielland. Hun var født I år 1800. Og hun forteller om en julaften sammen med mora. Den var ikke velstående. Men hun hadde en onkel som var velstående. Og dit dro de hvert år I jula. Da dro de av gårde på formiddagen. Og når de kom frem, fikk de middagsmat. Det står ikke hva. Og så fikk de kaffe. Og så ble det bært frem et stort fat med godter, og jeg fikk spise så mye jeg ville. Det kan ha vært kandiserte frukter, tørka frukter, marsipan, kanskje makroner. Og så på kvelden kommer en referanse vi har. Den reglementerede stek og grøt, eller omvendt rekkefølge. Den reglementerede grøt og stek. Julegrøt, det var utbredt I 1814, og steik, det skulle man ha på julaften I dannede hjem. Men hos fattige folk 1814 så var det vel ingen stek, det var bare den reglementerte grøt dag ut og dag inn, var det ikke det? Var det ikke det folk levde av her I landet? Julaftenskosten I altså I bondemiljø og særlig altså blant de fattigere, det handlet jo bare om å få mer av den kosten man spiste til vanlig. Mer grøt. Og så feit som man fikk altså fett da, ja, mer grøt. Men altså så feit mat som mulig, så man kunne få feita seg opp. Og jeg leste I en artikkel, det en vits altså hvor sann, altså vits jo ikke sann, men det var et ektepar som ikke var så veldig velstående som satt på julekvelden. Åh, skal tro hva kongen får til julemat, sier kona. Og mannen ser på, og så sier han, han spiser vel ren talg. Julemat hos Henriette Skjønberg Eiken, hva det? Ja, det jo på en måte julen som vi kjenner den da. For Henriette, hun vokser opp med en dukkekonfyr til og med, som hun kan steke og koke på. Så har det skjedd noe, ikke sant? Hun født I 1866, og julematen hos henne, det grøt og ribbenstek. Så da har grisen kommet inn, for den steken du snakker om, det en kalv eller en okse eller noe sånt. Det kan nok være svin. Rikere familier hadde svinestek. Ja. Så, men ikke, ikke ribben, ikke sant? Nei, det nærmest ingenting om det, stek. Og så det jo disse sju slagene, da, og en del kaker I tillegg. Og så spiser de seg utover julen, og da eter de og eter de. De har jo alt dette å ha og ta til, ikke sant? Som all denne sillen og rullen og posteien og sånt, som vi lager eller kjøper I dag også. Så har de noen voldsomme middager med fisk og kalkun og alt. Så det tenker jeg jo litt, altså, så Skjønberg Eiken, hun lager jo på en måte, altså med for eksempel stor kokebok, så lager hun den julen vi liksom kjenner som den gode gammeldags julen, ikke sant? Men det noe å tenke på at den blir til en gang sånn på slutten av 1800-tallet, kanskje I byen, og ikke... Den gode gammeldags julen egentlig konstruert av Henriette Skjønberg Eiken, det... Ja, mammaen hennes da. Hun lager også berlinekranser, småkaker. Men... den ligner nok mye, den god gammeldags julen, den er nok allerede da, tenker jeg, noen preg av en sånn nostalgi på slutten av 30-tallet, så sitter jo Erken og mimrer om god gammeldags jul på Dystingbo, da, hennes gård i 1910, ikke sant? Hvor det ild I alle rom, og... massevis av kaker og besøk, ikke sant? Så, ja, når den, men når man leser tilbake til 1910, så viser det seg at god gammeldags jul for Erken, det var jo et helvete, hun var jo så utkjørt at hun fikk jo ikke sove. Hun gikk rundt hele julen og fikk ikke svart på brev eller noen ting. For på dette tidspunktet så drev hun husstellskole, ikke sant? Ja, husstellærerinneskole faktisk. Husstellærerinneskole, ja. Okay. Og så hadde hun noen husmorskoleelever som lærerinne fikk øve seg på I tillegg. Og så drev hun jo et gårdsbruk, og så var hun tobarnsmor, og så skrev hun kokebøker og avisspalter og reiste rundt holdt foredrag, og var jo slett ikke den husmoren som hun var ferdig med å bygge opp for alle andre. Drakk de vin til juleribba, eller drakk de øl og dram? Vi jo på Hedmarken her. Ja, jeg vet
ikke hvor mye hun på Hedmark. Markus, hun ikke på Hedmark. Hun i Kristiania fremdeles. Ja, hun. Nei, de... det skal jeg ikke si for sikkert, men det stort sett i hennes kokebøker, så det jo vin det går i. Det stort sett vin, ja. Ja, det stort sett vin. Får vi vender tilbake, vi kommer tilbake til det at disse tekstene handler om en kontinental matkultur. Dette er ikke husmannskost, og det ikke norsk bondekost på noen som helst måte. Nei, skal vi komme tilbake til det, eller skal vi snakke litt vi om kan begynne i kokeboka våres. Det et veldig godt utgangspunkt. Ja. Fordi at nå har jeg nevnt hypin, men vi fant jo noen andre navn som får smile frem hos i hvert fall en barnslig sjel som meg, og lese om fiske påpetang fylt med reker. Da settes fantasien i sving. Skal vi til kysten, altså det tang? Nei, så har vi en annen stavemåte. Da heter den poppetang. Når vi leste hvordan den skulle lages, så viste det seg at det en slags rann. Fiskepåpetang. Det da en slags fiskepuddingrann som skal fylles med reker. Og så det også en poppetang av risengryn som fylles med lammestuing. Men dette vanvittige navnet, altså påpetang, stavet med to A, eller med O og to P og tang til slutt. Hvor i all verden kommer det fra? Det lydskrift. Hva? Dette lydskrift. Ja, og vi jo i... Altså, kvinner var jo ikke så dreven i å skrive som menn var. Men ortografien var ute i fri flyt for alle, kan vi bare slå fast på den tida. Akkurat som nå, man tror. Samme ordet kan bli stavet på forskjellige måter i ei og samme oppskrift. Men det som var morsomt var at da vår kollega Herbjørn gikk løs på den retten og skulle lage den, så gikk han hadde tilgang til en fransk kokebok på nett. Cuisinier bourgeois royal fra 1700-tallet, lalalala. Og der det nemlig en hel kategori med matretter som heter Le fricandeau. Nei, unnskyld, nå jeg foregrip. Frikaduren, den norsk, den tar vi etterpå. Nå skal vi til Le Poupeton. Le Poupeton akkurat en sånn rann som det vi hadde. Og hva mer var? Den skal tilberedes i un poupetonnière. Og hva un poupetonnière annet enn en tertepanne? Så tradisjonen, altså både matretten og tilberedingsredskapet, adresse også i Frankrike. Men da må jeg nevne, siden jeg allerede har satt frikadur, for det jo også et fantastisk navn, en frikadur. Ja, siden vi nå hadde sånn napp på den der poupetongen, på den poupetangen, så gikk jeg til samme kokeboka og letet etter frikadur. Det fant jeg ikke, men jeg fant Le Fricandeau, som da en hel gruppe av matretter frembrakt på samme måte som våres frikadur, nemlig tynne skiver, i vårt tilfelle kalvekjøtt, som spekkes før det steikes. Og i vårt tilfelle skal det tilberedes med oliven og sitron. Altså sørfransk kjøkken, kan man godt si. Men det kan lages av lakseskive og kylling og kalkun og alt mulig. Og det artige at i en tysk kokebok så fant jeg samme retten, da heter den Frikandos. Og i en samtidig kokebok med den som Kirsten König hadde tilgang til i 1814, så heter den Frekandong. Sånn at navnet bytte, og det danske ordet frikadeller, antageligvis avledet av samme navnet. Så her vi i en kontinental tradisjon. Og det den erken også i starten. Mye av hennes prosjekt handler om å innføre den i Norge, ikke sant? Og til og med få disse franske navnene rett, da. For nå stort sett i stor kokebok så det franske navn liksom under de norske navnene på oppskriften. Men hun beveger seg jo etter hvert mer mot norske råvarer og et mer sånn, hva skal jeg si, det der norske kjøkkenet vi kjenner fra etterkrigstiden og fra min bestemor i hvert fall da, med sånn kjøttkaker og multer på til søndagsmiddag, ikke sant? Så hun gjør det, hun blir jo etter hvert mer og mer opptatt egentlig av å ta i bruk da, de råvarene som landet gir, som hun skriver. Og da får vi jo disse kampanjene for sild og klippfisk og en del sånn, hva skal jeg si, norske råvarer, gjerne tilberedt da, på kontinentale måter. Det artig, vi har også oppskrifter på klippfisk og tørrfisk og lutafisk tilberedt på kontinentale måter, i lekkere posteier
og altså med krydderier og kapers og rosiner og korinter og lekre greier. Kanskje særlig tørrfisk overrasker det meg at disse fine folka faktisk spiste. Ja, men vet ikke hvor mye tørrfisk spiser da, og hvor mye skal ha alle andre til å spise. Nei, nemlig, nemlig. For mye av det, altså for henne så jo denne klippfiskkampanjen hennes i mellomkrigstiden, det handler om jo, som hun sier rett ut, de tusener av norske fiskerhjem som har sin inntekt herifra. Det handler om handelsbalansen. Ja, ikke sant? Tenk ikke så meget på hva de liker og tåler, men disse tusener av norske fiskerhjem skriver hun igjen. Close your eyes and think of England, som det heter. Ja, så det det. I hvilken grad de... Altså handler det jo etter hvert, så handler det jo også om vitaminene, og om det at fisk fremstår som altså, er sunt, da. Men hun lager det jo særlig, altså denne klippfisk, hun har jo en sånn oppskrift på bacalao med spagetti, for eksempel. Og oliven da, som man bare liksom kjører langs hele Middelhavet og rasker med seg alt da, så, for å gjøre denne norske råvaren smakelig. Vi hadde... Jeg hadde bare ett lite tilleggsspørsmål til Maria. Reiste Henriette på kontinentet og undersøkte, reiste rundt og spiste ute og hentet ting derfra? Altså hun hadde utdannelsen sin fra Edinburgh, ja. Kokkskole der. Det ikke også kontinentet. Ja, det jo ikke helt kontinentet da. Men hun hadde også kurs i, hun sier hun har gått på kokkskole i Berlin. Og hun har hatt et opphold i Paris, så jeg tror nok sånn at i 1890-året så reiser hun litt. Og altså, den familien hun kom ut fra tydelig på at de har, altså, det er en sånn dannet professorfamilie, hvor nok, altså det kan regne med at hun behersker de språkene jeg ser, og hun har jo kokebøker på både tysk og fransk i samlingen sin, ikke sant? Så hun gjør nok en del reising der, etterpå er jeg ikke sikker på om vi reiser noe særlig mye lenger enn Danmark for å lære dem til å spise fisk. Men sånn da eksporterer hun og importerer da ikke. Da er hun i utenriksdepartementets tjeneste, eller handelsdepartementets tjeneste. Fantes det slike ting på hennes tid? Hun ble jo veldig gammel. Jeg har jo gjort et stort intervju med Ingrid Espelid Håvik, som jo er ferdig utdannet tidlig på 50-tallet, og som faktisk reiser rundt som en del av statsstøttede programmer for å bre kunnskap om fisk og sånne ting. Fantes dette på hennes tid også? Ja, men det var ikke staten. Det var næringslivet som altså, betalte. Altså næringslivssammenslutninger? Ja, næringsmiddelindustrien. De finansierte sånn turnéer i regi av Husmorforbundet. Og Erken var veldig aktiv i Norges Husmorforbund og rekrutterte da, ikke sant? Så de hadde... sånn typisk som dette foregikk, da, så hadde jeg en sånn matdemonstrasjon da, hvor hun demonstrerte klippfisk eller hva hun tenkte da, så gjerne reklamerte litt for slikkepotten samtidig. Og så var for den var sponset? Ja. Slikkepott-produsenten var med. Ja, slikkepotten, altså dette var en dame som ville utnytte alle rester, ikke sant? Ja, jeg slikkepotten. Og det var reklame for norske konfyrer og hva det skulle være da, og så var det kaffe og kaker og loddsalg til slutt da. Så ble maten loddet ut. Jeg har noen ting veldig... Oi, her går det fort. Jeg har noen ting veldig artig her, som jeg har funnet i arkivet etter Åsta Hansten, kunstner og kvinnesaksforkjemper. Hun har rett og slett lagt i arkivet sitt, reise med opp, så dere kan se, jeg har tatt en kopi av den da, det er en såkalt flyer, som vi ville si i dag, anno 1894. På flyeren står Norsk Kvinnesaksforening. Vestre Arbeidersamfunn, fredag den 2. april klokken 8. Frøken H. Skjønberg, foredrager om huslig økonomi. Oppvisning i kokning utføres av 10. klasse elever fra frøken Bonnevis skole, der Skjønberg var lærerinne. Adgang for alle. Og så har da Åsta Hansten skrevet med papir her.
Jeg har fått den av hennes egen fru Randi Blers hånd. Altså fru Randi Bler var leder for kvinnesaksforeningen I 1894. Hun utdelte disse små plakater med egen hånd langs Karl Johans gate. Det amerikansk selv at gjøre det. Sånn lærte man kvinner I kokekunst I 1894. Et spørsmål om tilbake til familiestamrullene. Disse Eliassonske, Ankerske, Kolletske og så videre. Det, samlingen forteller jo om mer enn oppskrifter. Kommer det frem, for å knytte det opp til Henriette Skjønberg Eiken og hennes reise, kommer det frem at de må ha vært globetrottere? Det har vi ikke noen direkte indikasjoner på fra vår bok. Men kvinnene var kanskje ikke med? Nei, og altså I hvor stor grad det varierte vel, men altså han Peter Eliasson som var mannen hennes hadde jo fått utdannelsen sin I København. Ja. Og det gjaldt jo for altså embetsmenn var utdannet I København. En del av dem av de rike dro jo på store dannelsesreiser. Jakob Aall for eksempel vet vi jo turnerte for å si det på den måten. Men veldig mange av dem var jo I slekter hvor det var inngifte mellom norsk og dansk. Det var dansker som kom til Norge og fikk embeter, fant seg en norsk kone. Da hadde man slekt I Danmark. Så dro man på besøk, så kunne man jo skrive av oppskriften til tante Caroline I Ringkjøping, ikke sant, når man var der. Så at det en sånn en fluktuering og en fleksibilitet I miljøet. Men I København utkom det vel på dette tidspunktet trykte kokebøker også, gjorde ikke det? Det gjorde det, og det vet vi. Altså, kona til Jakob Aall, hun var dansk. Og da hun kom, da gifta seg med Jakob Aall og etablerte seg som husmor, så lå det nettopp en sånn bok som du sier og ventet på der. En sånn husholdningsbok som var mer enn en kokebok, fordi den ga jo råd til vasking og slakting og lysestøping og mange forskjellige ting som en husfrue måtte ha peiling på. Mm. Og den var utgitt I København på slutten av 1700-tallet, oversatt fra en tysk bok. Og den første norske trykte kokeboka, når vi da? 1831. 1831. Maren Elisabeth Bang. Mm. Og så må vel si to ord om Hanna Vinsnes, siden Erken ble introdusert som den første store norske kokeboken. Absolutt. For det det sikkert noen som reagerte på. Alle som ikke kjenner Hanna Vinsnes, kjenner Garborg om Hanna Vinsnes. Ja. Man tager om man tager, men hvor tager man det fra? Det lurte sikkert kona til Garborg på også, når hun satt og kokte, lærte skulle lære seg å koke etter Hanna Vinsnes, etter at Garborg hadde satt barn på henne og tatt henne med opp I en hytte ved Kolbotten eller noe sånt. Da. Etterlatt henne der. Men, nei. Asker? Ja. Asker var det vel egentlig, var det ikke det? Dit kom de etter hvert. Etterpå? Sånn, dit kom de etter hvert, ja. Det var først Kolbotten og så Asker. Ja. Men hun gjenoppfant seg selv som en slags husmor likevel, Hulda Garborg. Hun gjorde det. Men vi var hos Anna Vinsnes. Og hun skriver jo en sånn lærebok I de forskjellige grenene av husholdningen, ikke sant? Som på en måte liksom mye av det samme som Erken gjør I 1912-1914 med stor kokebok. Når man leser de to bøkene opp mot hverandre, så ser man på en måte også litt hvordan liksom husholdningen snevret litt inn. Da. For når Vinsnes skal skrive om grønnsaker, så må hun jo begynne med hvordan man anlegger en kjøkkenhage. Men Erken hun kan gå rett på forvellingen og vitaminen og det. Gå ut ifra at man faktisk kan kjøpe disse grønnsakene I en butikk eller på nabogården eller noe sånt. Så det som ikke har endret seg så mye på de drøye 50-60 årene, det jo altså dette med sykestell da. Og krav, altså det at husmoren fortsatt da, forventes å kunne liksom, skulle ta vare på pleietrengende familiemedlemmer I kanskje over lang tid. For du har ikke den velferdsstaten har ikke kommet så langt, men næringslivet har liksom kommet dit hvor de kan selge gulrøtter til deg. Men det jo også som du sier at kvinner skulle stelle syke, og med disse her håndskriftkokebøkene, og også altså, Hanna Vinsnes og Skjønberg Erken, det jo en kvinnetradisjon. Mm. Og
det är väl ända i dag mer utbrett att kvinnor noterar alltså det har nog skett en viss utjämning. Men jag tänker på så det ansvaret och all den expertisen som disse kvinnene måtte ha. Og hvis vi går tilbake til vår kokebok her, altså sånn slutten av 1700-tallet, 1814 og litt videre, så er vi jo der hvor husfrua på store gårder hadde oversikt over alt. Og der er det litt interessant overgangen, for jeg så Hanna Vinsnes har et, hun skriver noe om at nå disse husjomfruer, altså nå har det blitt moderne at husfruen skal liksom hun skal underholde sine gjester. Hun skal ikke lenger oppvarte dem på en sånn måte at hun også er med i kjøkkenet. Så noen plasser har man begynt å ansette disse husjomfruene. Og det er egentlig noe herk, for da har man ikke kontroll med det som skjer i kjøkkenet. Men en sånn overgang til jeg vet ikke hva vi skal si. Ja, det jeg sliter litt med hvordan jeg skal behandle den, da, egentlig, for Hanna Vinsnes hun skriver jo til og med en sånn novelle om hvor hun veldig hardt angriper den tendensen da, til at det som forventes av den moderne kvinnen er at hun skal være et sånn salongdyr som underholder liksom, gjestene der inne, i stedet for å være ute og, i kjøkkenet og lage mat av oppsynende piken og sånt. Og det på en måte hele tiden et sånt angrep. Altså, når Erken kommer med sine kokebøker, så skrives det mye om hvordan liksom, av samtidig kommentator da, om hvordan husstell igjen er blitt populært og status og sånt, og det var det ikke for 30 år siden, det var ikke fint å kunne koke og sånt. Samtidig som jeg tenker at hvis man leser for eksempel Jonas Lie, da, så vil jo husmoren der vil jo liksom befinne seg ute i kjøkkenet hele tiden. Så, men det er kanskje et byfenomen, at, det er litt, at en stund på rundt sånn 1840 år da, er litt sånn på moten og ikke ikke være på kjøkken, men jeg vet ikke hvor mange det gjelder. I hvilken grad dette er en sånn stråmann som Vinsnes og sånt liksom angriper da. For å, ja, det må jeg si jeg litt usikker på, jeg. Ja, og det er jo også, det finnes ikke så mye, altså sånn samtidige kildebeskrivelser av matlagingstradisjon hos eliten i Norge. Det mangler vi faktisk. Altså, apropos juletradisjon av et godt som heter Flateby, er ute i Enebakk, hvor de hadde noen vanvittige julefester. Og julelekene er beskrevet i aller største og minste detalj. Men hva de fikk å spise står ikke spesifisert. Og disse sånne nasjonsbyggerne som samlet inn kråskap og stev og folkevise og alt mulig, og stavkirke som kunne dokumentere norsk tradisjon. Ikke fordi at stavkirke var norsk, men eliten, de tok bondekulturen da. Elitens kjøkken var liksom ikke norsk. Så den, der er det taushet over matlagingsutviklingen. Det er veldig interessant. Apropos dette med koldjomfruer. Erken har jo koldjomfru selv. For hun skal jo reise rundt og demonstrere mat. Så hun må jo ha noen til å overlade, så noen til å holde styr på husholdningen sin når hun er ute. Jeg vet ikke hva Vinsnes ville synes om det. Men. Så hun hadde en, altså hvor mange, hadde hun en pike, sa du? Nei, hun har en kjempehusholdning med ganske mange piker, og, altså i folketellingene fra sånn 1910-1911 så finner du jo den husholdningen henne, så der er det jo tre piker, og, men hun har jo en veldig stor husholdning med husstellærinner og hus, altså. Unnskyld Maria, ja. Hva gjør en koldjomfru annet enn å være veldig utinnærmelig? Nei, hun har oppsyn med husholdningen da, og så vidt jeg har skjønt liksom. Leder kjøkkenet? Jeg vet ikke om hun leder så mye kjøkkenet, som hun leder alt det andre okay. også. De har jo kokkepiker og sånt også. Altså, ifølge barnebarnet til Henriette Schönberg-Eiken så hun egentlig bestemoren sin veldig sjelden lage mat. Sånn. Er det koldjomfruen som tar seg av og kverker skilpadder? Ja. Nå bringer inn et litt brutalt aspekt. Det må vel være kokken, da. Kokkepiken. I 1814 spiser de skilpadder i 1814? Nei. Altså, jo. Det er høyst sannsynlig at de gjorde det. Ja, den tror jeg vi er på riktig vei her. For at jeg har, apropos skilpadde, jeg har i en kokebok på vers, som ble utgitt i Danmark i 1830, så er det jo et eksempel på at alle ikke hadde råd til å spise skilpadde, og at de da måtte nøyes med forloren skilpadde. Altså, det er noen av oss som kjenner det. Jeg er oppvokst med forloren hare til søndagsmiddag. Det var riktig godt.
Men förlorar en skilpadde då han den är då på vers. Och här unnslår han sig inte för att gå till Mozart. Jag tar melodien inte i första omgång, men detta här med alltså att skilja äkta skilpadde från falska. Det ofta här i världen går att falskhet man får sannhet får. Man därför tager sig i akt för lögnaren i sannhetsdrakt. Man kan ej vokte sig så lätt. Det å vil skje ved denne rett. Derfor jeg sige vil en vær at skilpadden forloren er. Og så kommer det, og det her blir en øvelse og en prøvelse, og kanskje går det helt galt. Men altså, det skulle da, med en mer veltrent strupe enn min, fremgangsmåten, med en mer veltrent strupe enn min, skulle andre verset og innledningen til å tilberede forloren skilpadde være som følger. Et fete kalvehode skrell, at hårene går av så vel. Derfor man først det skolle må, at man det rent og pent kan få. Det er tvers igjennom hugges kan, og legges i et spann med vann. Nu opp igjen man taget dett, som følger lavest denne rett. Og så hopper vi over tre vers, og så avsluttes det med Kom egge plommer i til sist, så blir den god, det tror jeg visst. Hey. Ja da. Sitronen. Sitronen er en sydfrukt som ikke kan vokse i Norge. Den hvor mye sitron brukes det hos Henriette Skjønberg Erken? Å, hjelpes. Jeg har liksom alltid bare tenkt disse trøflene. Ja. Eggeplommene, det kan jeg ikke gi noe godt svar på, men hun har jo jeg tror ikke hun lar seg ikke begrense av de råvarene du får det som kan vokse i Norge. De har jo altså også på den tiden så har de jo god tilgang på altså alt altså når hun skriver kokeboka si så er det jo tilgang på alt fra syltet ingefær til boks sånn alfabetpasta i forretningen i Oslo. Og nå vet jeg ikke om sitronen kan dyrkes der, men den har jo et sånt drivhus med fyrt med vedovn på Vang. Der hun har laget tomater, der hun dyrker tomater for eksempel, så jeg tror ikke hun vil liksom la seg stoppe. Hun har i registret her, det er mamma sin utgave fra 1949. Det samme som jeg har. Sitron fanchonette. Sitron fromage, sitron gelé, sitron is, sitron kake, sitron krem, limonade, marmelade, pudding, saus. Mm. Ja, sitron. Ja da, altså sitronen er jo ikke spesielt gammel i Europa. Den kom til Italia i renessansen, så vidt jeg vet, og de hentet den fra araberne. Og så fant de ut at det ideelle klima å dyrke sitroner på var på Sicilia. Og der har de fremdeles de beste, sier alle som jeg snakker med, som har greie på det. Men i 1814 så finner vi noe som heter sitronsuppe. Og det har dere drevet og laget her på Riksarkivets prøvekjøkken. Ja. Ja. Ja, vet, husker du hvordan den er laget? Åse, har du lyst til å fortelle? Nei. Nei, det er en masse presset sitroner, og så er det eggeplommer og vin, og så er det visping og ståhei i lange baner. Det er arbeidskrevende. Det smakte fantastisk godt, og da den ble prøveservert her, så var det enkelte som mente at den egnet seg egentlig bedre som en leskedrikk, og kanskje med en skvett gin eller noe annet godt, hvis man har lyst på. Men det skal være rinskvinn? Rinskvinn som den gangen? Og så skal det være rinskvinn. Ja, helst rinskvinn. Mm. Den som den gang blir regnet som mye finere enn franskvinn. Ja. Så dette har endret seg. Jeg tror til og med på Skjønberg Erkens tid, så har rinskvinen en status som den aldri har gjenvunnet
etter krigen. Men sitroner inngår faktisk i over en fjerdedel av oppskriften i vår bok. Det 112 oppskrifter. Og det inngår i alle tenkelige retter. Varme retter, fisk, kjøtt, kake, dessert. Og de måtte importeres. Og de måtte pakkes på en bestemt måte. De kom nok pakket i silkepapir antagelig, disse sitronene. Pakket en og en og lagt den somlig ned i kasser for å, i ordentlige kasser for å overleve den mange, mange dager lange reisen. Så det må jo ha vært et statussymbol. Det vel antagelig derfor du finner dem. Hva tror du? Helt sikkert, men det gir jo også en fantastisk god smak. Altså vi ser jo at tollregnskapet at sitroner ble innført i ganske store mengder til havnet. Mm. Over hele Sør-Norge og de, som sagt, disse handelsstedene i Nord-Norge. Men vi har jo oppdaget et raffinement i dette elitekjøkken av 1814 som har overrasket oss. Og blant annet kombinasjonen av sitron og eksotiske krydderi. Mm. Til brunt kjøtt ser det ut for at man foretrekker kombinasjonen sitron og ingefær. Vi lagde en brun suppe som ble alldeles fortrinnelig. Det var Åse som tok på seg det også, for så vidt. For så vidt. Til hønsekjøtt ser vi kombinasjonen av sitron og muskatt. Og der har hun Eli som sitter baki der, gått i bresjen med hønsefrikassé og kylling i aspargis. Og det fikk altså en smak med en liten dash fløte opp i dette her, av noe vi syns minner om thai-kjøkken. Fabelaktig moderne og så raffinert. Interessant. Har dere med å studere disse bøkene funnet matretter som det var helt greit at vi slapp? At det greit at de ble borte? Altså, vi har jo kommet over ting vi ikke vet hva er. Vi har fortsatt en gåte som ble frembrakt under navnet av hvit skjerm. Det var en slags kladeis frembrakt av eggevite og sukker og sitron. Jeg lurer på om det var kun det. Og samme Åse rørte til hun fikk nagsår på fingrene, men godt ble det ikke. Hvit skjerm var det du kalte? Hvit skjerm, ja. Men jeg lurer på om det feilstavet. Kanskje du skulle fryses? Kanskje det. Nei, altså direkte usmak har det i grunnen ikke vært på noe. Men vårt store, altså der vi har måttet knekke gåter er jo enten i fravær av ingredienser, den som har skrevet av har glemt et eller annet, eller har tatt det som en selvfølge at det skulle være sukker i. Men den første gåten støtter vi på i den første oppskriften, og den heter sitronterte. Og der inngikk en ingrediens som heter sukkerplesir, eller skulle det være plesir? Sukkerplesir, det høres jo fransk ut. Og vi gikk til ordbøker, og vi lette på nett, og det ble en mailutveksling uten like. Og til slutt kom vi frem til, det må være noe som suger opp væske. For den første kaka vi lagde uten noe som helst, sukkerplesir, ble våt. Mm. Pleskner kom vi frem til. Det er en gammeldags kake, som også Skjønberg-Erken har oppskrift på, baga av sukkerbrøddeig. Mamma bakte det til jul hvert år med en rosin på toppen. Mm. Mm. Og omvendt, er det ting som har gått ut av det norske kjøkkenet? Nå tenker jeg kanskje særlig på den enorme rikdommen av retter som Henriette Skjønberg-Erken har. Er det ting som har gått ut av det norske kjøkkenet som vi bør nedlegge et arbeid for å vinne tilbake? Ja, altså, jeg tenker at det som er litt morsomt med Skjønberg-Erken er at veldig mye av den maten som hun lager, den er, altså, som finnes her, den er jo mulig å lage i dag, da. Hvis du liksom bruker Espelid eller noe sånt som sånn støttehjul for å finne ut akkurat hvor het en het ovn er, så kan du gjøre det meste, bortsett fra kanskje den ekte skilpaddesuppen hennes. Jeg vil liksom ikke, hvis jeg påstår at et eller annet har gått ut av kjøkkenet, så tror jeg kanskje jeg, vi kommer en eller annen hånd i været som sier at jeg lager det hver jul. En ting, altså, den brukte jo alt mulig. En kjempestor forskjell,
jo at det var ikke noe som tar litt og kaster resten samfunn. Vi tar alt og lager god mat ut av det. Ja. Øre og mule og innvoller i skjønnforening, altså virkelig i skjønnforening. I slottskjøkken har vi nedtegnelser fra oksemule, og vi har fylt oksetunge. Så apropos ikke vil ha, der jo noe vi burde legge oss på minne og ville ha. Men så vidt jeg husker, så hos Henriette Skjønberg Eiken, som jo drev en stor husholdning, så lærer du også å slakte, ikke sant? Ja, hun slakter jo. Det et sånt tradisjonelt kapittel der i alle bøkene hennes som handler om liksom, hvordan du skal legge opp slakte dag for dag, time for time, for å gjøre det mest mulig effektivt. Men det også kanskje mer sånn anvendelig, og det her småslaktingen hun driver med da. Kaniner drepes med et hardt slag over nakken med noe tungt. Og som jeg tror kanskje forklarer en del av at denne boka her kommer i sånn tre opplag under 2. verdenskrig. Da det norske folk, ifølge sånn samtidige rapporter, da, levde mye på kanin. Men kanin hadde vi ikke spist før. Er det noe kanin i disse gamle tekstene? Jeg tror ikke vi spiste det, skjønner du. Hare, ja. Ja, forloren hare, uten at vi forloren, har det, så er de samtidige. Ja. Han hoppet over haren og åt den forlorene. Den forlorene haren, høres ut som noe fra Bibelen. Men kanin ble populært under krigen. Kanin er jo fryktelig godt, da. Men Erken har det jo hele veien. Hun har, jo, ja. hun har det jo fra 1914, da. Så er det en kanin med... Kanin à la tartar og kanin med kål, som kanskje er den som etter hvert, liksom. Men det høres jo like gjerne ut som noe hun kan ha tatt fra kontinentet, ikke sant? Det å koke et eller annet med kål. Vi gjorde en erfaring, for vi har jo oppskrift på klippfisk på stei, eller den heter stokkfisk på stei hos oss. Og da Riksarkivet dro på jubileumsturné til Kiel, 13-15. Januar, med foredrag og historisk kokekunst ombord, da lagde kokken klippfisk på stei. Og vi var mange som syntes det smakte helt nydelig med sånn sprø butterdeilokk og morkler og trøfler og altså all verdens gode saker. Men da vi gikk fra bordet dagen etter, så var det en som sa, dette har vært helt fantastisk, bortsett fra den klippfiskposteien, for den var vond. Til lags og tallet. Jeg har tenkt at vi skal avrunde her, fordi vi skal ha litt grann tid til å ta spørsmål fra salen. Jeg synes dere først skal gi Bente og Maria en god applaus. Og så går Bård rundt med mikrofonen, og dere må ikke genere det. Hører du meg? Ja, dere hører meg. Jeg hører til og med meg selv. Og det ja, nå bra. Hører vi deg godt. Veldig bra. Først til Erkens biograf. Jeg i ferd med å gjøre opp min mors bo. Og tante Kirsten, min mors tante Kirsten, var kokke på psykiatrisk institutt på Blindern i en... lang periode. Og i min mors bo så finner jeg kopier av Erkens vitnesbyrd til tante Kirsten. Det er i kopier dessverre, ja. Uten hennes underskrifter. Kunne du si litt om hva Erken betød som lærerinne, som underviser og som pedagog, og så til Eggen. Du må ha gjort noen refleksjoner over Escoffier og Skjønberg Eiken. Ser du noen forbindelser? Ja, jeg tror det at Erken er lærerinne er veldig viktig. Da. Det er der, liksom, det er det som er identiteten hennes.
hun er ikke kokk, og hun hun kom jo inn i en sånn tradisjon, ikke sant, de kokebøkene man har på sånn 1700-1600-tallet, de har jo gjerne skrevet av menn, menn som er kokker, ikke sant, eller menn som skriver skriver etter å ha, ha skriver av av kokkers produksjon da, og som er rettet mot en, ikke sant, voldsom overklasse, hoffkjøkken og så videre. Mens disse damene som skriver på, på 1800-tallet, som er ikke, de skriver for liksom mer husmødre, ikke sant, og og skriver først ut fra egen erfaring, og så kommer Erken, som hele tiden understreker det at, ikke at hun har gått hjemme og lært hos sin mor, men at hun har en, hun har utdannelse fra statens kurser for husstellærerinner. Det var til 6 uker, ikke sant? Det er viktig for henne at hun har den utdannelsen. Jeg tror det er veldig viktig for henne, fordi at mye av det som er liksom henne sånn, altså det som gjør da at Kvinnesaksforeningen står og deler ut flyers da, for Erkens foredrag, det er jo det at hennes prosjekt er en sånn profesjonalisering av husmorrollen. Og det å etablere dette som er husmor som et yrke, ikke sant, på linje med andre yrker, et yrke som det, og da kreves det en utdannelse for å drive med det. Det er derfor hun er så opptatt av denne, disse husstellærerskolene, ikke sant, og husstellærerinneskolene. Så det var litt mer, mye mer i denne boka. Altid viktig å få med. Escoffier og Schönberg-Erken, ja, jo, selvfølgelig. Altså, Escoffiers innflytelse på europeisk kjøkken er gigantisk. Og kanskje først og fremst på restaurantkulturen, men hjemmekjøkken på et høyere nivå har i mange generasjoner handlet om nettopp å kopiere restaurantkjøkken og prøve å bringe det ned i skala slik at det kan serveres i vanlige hjem eller velutstyrte vanlige hjem. Altså jeg har aldri lest Escoffier opp mot Schönberg-Erken og sett hvilke ting som er med, men hva er disse klassikerne da? Hva heter de? Peach Melba, ja, fersken Melba, slå opp den. Fersken? Fersken Melba. Beskrive et organisert kjøkken. Det var jo å, det var ikke bare for å bringe oppskrifter videre, det var jo for å organisere hjemmet, det var for å organisere restauranten, det var for å bringe hygiene inn, det var for å i det hele tatt ja, alminneliggjøre han har sagt det å lave mat, og jeg fornemmer mye av det samme. Jeg har snakket om tante Kirstens eksemplar. Jeg ser hennes hånd fortsatt på mitt eksemplar. Det er fullt av fett, og det lukter fortsatt deilig. Det lukter fortsatt deilig. Hva heter det når fett blir harskt? Men jeg fornemmer at Henriette Schönberg-Erken må ha fått en eller annen innflytelse fra Frankrike en gang, og Escoffier i Guide Culinaire fra 1903 var det vel. Jeg fornemmer nesten at hun må ha lest den. Det er nok ikke usannsynlig. Hva fant du fersken Melba? Jeg fant en fersken sorbet. Ah, ja. Men jeg tenker en ting som er interessant, bare å tenke på at da vi valgte navnet på vår kokeklubb så, og bloggen, vi har kalt den for historisk kokekunst. Og det falt liksom helt selvfølgelig av seg selv. Men kokekunst er faktisk veldig spesielt hvis du ser bakover i norsk tradisjon, der det for veldig mange sitt vedkommende handler om å overleve og ikke nyte god mat. Så det å begynne med smakstilsetning og delikat tilberedning, det er jo i den grad et elitefenomen. Så kokekunsten er noe som vokser frem i høyere kretser, og så liksom daler ned og blir alminnelig, at mat skal smake godt.
Ja, og det vel til og med slik at man kan si at når det har dalt ned og blitt alminnelig, så det ikke lenger kunst. Ikke sant? Kokekunst må definisjonsmessig befinne seg oppe i de høyere skikt. Hva tror du Skjønberg Erken ville sagt til det å tilberede en god bechamel i et alminnelig kjøkken? Ikke det litt sånn der... Altså det hun sa var vel det at den største kunsten var å gjøre noe noe ut av helt enkle råvarer og hverdagsmaten. Mm. Og hun insisterer jo stadig på det i intervjuer, at selv om hun har alle disse flotte oppskriftene, så det hun mest opptatt av, og det hun finner mest utfordrende, det hverdagsmaten. Det viser seg jo også da, når hun blir spurt om hva som yndlingsretten hennes, for at hver gang hun har sånn jubileer, så ringer avisen, og så spør de hva yndlingsretten din, for det tenker jeg originalspørsmål da, til en kokebokforfatter, og i starten så svarer hun nei, sånn gåselever på steg, og kanskje litt mortensgås og sånt. Og så etter hvert da, så begynner hun å snakke om at hun liker mest de enkle ting, sånn sill og fårikål og sånt, og når siste gang de ringer, så hyler hun inn i døret. Fårikål! F-O-R-I-K-K-O-L! Gruelig godt! Og da har hun jo på en måte ja, gått den vei, hele den veien da, fra å være en som introduserer det kontinentale kjøkken, ikke sant? Til å være en som kjemper for norske råvarer og ja, norsk. Ikke norsk. Fårikål er ikke noe norsk oppskrift, ikke sant? Men det, du kan lage det med det du finner på Hedmarken. Hva så? Jeg tenker deg kontinentaleuropeiske. Du finner dette i Tyskland og Nederland og Sauerkraut. Altså, det er mer enn egentlig en sånn klassisk norsk oppskrift. Kjøtt og kål. Ja, men, hele Europa. Du trenger kjøtt, og du trenger kål. Dette var ikke noe man fant på i går, for å si det sånn. Ellers er det beste fårikålen jeg har spist. Jeg ikke noen entusiast, jeg liker å gjøre andre ting med fårikjøttet mitt. Den beste fårikålen jeg har spist ble laget av den indiske kona til Aksel Jensen. For hun hadde hentet inn litt sånne indiske smaker, ingefær og sånn, brukte hun i den. Det synes jeg ga det litt mer. Det flere spørsmål ute? Det var taust. Da skal alle hjem og bake, så da takker vi så mye for oss. Vi vil takke dere. For en veldig bra samtale. Vi har med noen gaver her. Dere har kanskje sett noen vandre rundt med dem. Kan du reise deg opp, Runhild? Riksarkivet, en smak. Hva det står av? Smak av fortid, selvfølgelig. Rød til... ja, du kan velge kanskje her, ja. Dette krever at dere går med på julaften. Ikke rød til meg. Han vil ha sort.